Den er stor når du er liten, og behagelig når du er sliten. Den er med deg til du dør, og den var aldri bedre før. Fra Sydney til Hammerfest er den alltid med på fest. Ja, om du reiser pol til pol, vil du alltid ha glede av en stol.